Da har vi kommet til siste oppgave i 4.3c, altså med en annen funksjon, nemlig 1 over kvadratrot av x. Så her må vi da prøve å håndtere kvadratrot i tillegg. Det første vi skal gjøre er å bare finne den deriverte, og igjen hovedformelen to the rescue. La oss se. Df dx er da lik d av dx av 1 over kvadratrot av x. Men her kan vi både bruke kjelleromskriving og det faktum at kvadratrot av x er x oppi det en halte. Så her får vi d dx x minus en halv oppi det minus en halte, altså. Bruker vi da hovedformelen 1 ganger minus en halv, det er minus en halv, ganger x minus en halv, minus 1. Men minus 1 det er det samme som 2 delt på 2, så det blir minus 3 delt på 2. Så vi får da minus en halv x i minus 3 todel. La oss se om vi får det samme svaret med definisjon. Og nå begynner det å bli tricky. La oss først prøve å tegne opp funksjonen som før. Så hvis vi tegner opp 1 over kvadrat av x, så får vi noe sånn som det her. Og igjen så har vi et punkt. La oss si at vi tar det punktet her nå. X. Så ønsker vi da å finne stigningstallet i det punktet der. Det vi gjør er at vi går et steg unna. X pluss delta x, så steget vårt er jo da delta x. Da kan vi tegne opp sekanten imellom. Så vet vi det at sekanten går mot tangenten når delta x går mot 0. Igjen så har vi f av x her. Så har vi f av x pluss delta x her. Sånn. Stigningstallet til sekanten er dette uttrykket her. Så vi har da. Så her skal det svare 1 i. Stigningstall, sekant, er hva for noe? Jo, det er da f av x pluss delta x minus f av x dele på delta x. Det er lik. Går vi da sette inn da, så blir det 1 dele på kvadratrot av x pluss delta x. Så setter vi bare x pluss delta x inn her. Skal vi trekke fra 1 delt på kvadratrot av x, så skal vi dele hele greia med delta x. Ja, når vi da tar grensen når delta x går mot 0, så vil tangenten, nei, så vil sekanten gå mot tangenten. Så kan vi bare sette delta x lik 0 her. Nei, det går ikke, for vi har delta x i nevneren. Så vi må prøve å skrive om dette uttrykket her, slik at vi kan fjerne den delta x-en i nevneren. Det første vi kan gjøre er å slå sammen brøkken. Så da gjør vi det. Eller kanskje vi skal gjøre noe lurere. Hvordan kan vi fjerne e kvadratrot? Ved å opphøye det i annen, ja. Stemmer det. Så altså hvis vi får liksom opphøye det i annen her nå, så fjerner vi den. Og får vi opphøye det i annen, så fjerner vi den. Hvordan kan vi få noe i annen her og noe i annen her? Det skriker etter konjugatsetninga. A i annen minus B i annen. Ikke sant? Så hvis vi tenker at hele dette uttrykket her er A, og dette er B, sant? Så må vi da gange med det, den positive, ikke sant? Så hvis vi nå ganger her,
med det samme under her, x pluss delta x, pluss, for å oppnå konjugatsetninga, 1 over kvadratrot av x, men nå har jeg ganget med noe, og da må jeg også dele med det samme. Pluss. Sånn. Ok. Men nå har vi det samme leddet der, og det samme leddet der, så det blir annen. Det samme leddet der, og det samme leddet der, det blir annen, men kryssleddet forsvinner på grunn av konjugatsetningen. Så da kan vi skrive. Da kan vi skrive 1 x pluss delta x i annen minus 1 kvadratrot av x i annen, sant? Dette er konjugatsetningen. Og så har jeg delta x gange alt det der under her. X pluss delta x pluss 1 over kvadratrot av x, sånn. Men nå kan jeg fjerne kvadratrotene her oppe, så da får jeg 1 x pluss delta x minus 1 over x. Dele på delta x, og så skriver jeg bare alt det der. Bare for å gjøre det litt enklere for meg selv. Jeg orker ikke skrive opp alt. Nå kan jeg slå sammen de der. Så da får jeg, nå slår jeg sammen brøkkene, så får jeg da x gange x pluss delta x, så blir det x minus x pluss delta x, så blir det x minus delta x, sånn her. Sånn, da bruker jeg kryssregelen, de to minus de to, ikke sant? Her ser vi at vi kan også, det var den øverste, så kommer den nederste. Nå kan jeg stryke den, så sitter jeg med minus delta x her, delt på x, x pluss delta x, sånn. Men her står det jo egentlig 1, så vi kan jo gange med den omvendte her, ikke sant? Slik at da får vi da gange 1 dele på delta x, gange hele den parentesen her, som står for dette. Og nå ser dere hvor jeg vil, hva jeg vil frem til. Jeg kan fjerne den med den. Og da sitter jeg igjen med minus 1 x, x pluss delta x, gange den store parentesen, som var dette her. 1 kvadratrot av x pluss delta x minus 1 over kvadratrot av x. Sånn. Men legg merke til at nå kan jeg sette delta x, eller x lik 0, for at det blir ikke 0, og det blir heller ikke 0. Her står det x pluss delta x. Kan skrive litt bedre her. X pluss delta x. Ok. Her står det x. Så nå kan jeg, nå har jeg omskrevet dette uttrykket slik at jeg kan sette delta x lik 0. Så d av x, d av f, dx, er da lik lim av delta x går mot 0. Blir da minus 1 dele på x gange x, pluss delta x,
gånger 1 kvadratrot av x pluss delta x minus 1 over kvadratrot av x. Sånn. Blir lik. Minus 1 x gange x pluss 0 gange 1 over, det kan vi bare skrive som dette blir x, dette blir 1 over kvadratrot av her skal det stå pluss forresten. Det er veldig viktig, husk at det står pluss der. Det blir da kvadratrot av x pluss 0 pluss kvadratrot av x, sånn. Sett bort nullerne, så får vi minus 1 x gange x er x i annen 1 over kvadratrot av x pluss 1 over kvadratrot av x er 2, så det blir gange med 2, men dette blir x, dette blir kvadrat, 1 over kvadratrot av x som er x i en minus halvte. Sånn. Men nå kan vi da ta potensen her. 2 minus en halv, det er 3 todel. Så da får vi minus 1 dele på 2 x, 2 da, minus en halv. Sånn. Men det er 3 todel. Så får vi minus 1, 2 x i 3 todel. Og det er akkurat det som står der. Wow. Vi kom hjem.